andre demonstrasjonstoget? Ja, dette er jo fotografier, så det er kanskje litt mer realistisk. Ingen dyr er onde, og det er litt av dette som vi reagerer på, at man har en demoniserende og totalt urealistisk naturfremstilling. Alle dyr som vi har et verneansvar for har faktisk rett til å befinne seg i norsk natur, og som sagt, de er ikke onde. Det er opp til oss mennesker å løse de konfliktene som vi selv i veldig stor grad har skapt, i og med at vi ekspanderer på bekostning av andre. Men likevel så fremstår det jo akkurat i den